Hei, jeg heter Rune, og jeg synger den offisielle låten til Vinter Pride Prillhammer. Den heter Light It Up, er skrevet av Ylva og Linda Persson, og vi har release på den 22. januar, så stay tuned. Jeg er veldig takknemlig og stolt over å kunne få lov til å fronte et så fint arrangement som det Vinter Pride på Lillehammer er. Og av og til så hører jeg folk snakke om hva er greia med Pride? Trenger queer-miljø Pride nå til dags? Og da tenker jeg bare, hallo. Ja, vi trenger Pride. For selv om man har lov til å elske hvem man vil, og man har lov til å være dem man vil, så er det fremdeles en del som ikke tør. Fordi de er redd for hva samfunnet rundt dem skal si. De er redd for å bli utstøtt, og de er redd for å bli diskriminert, og det som verre er. Så ja til mer mangfold, og ja til mye mer Pride. Så vi ses på Lillehammer i februar, 24. til 28. februar. Og husk, love melts ice.